Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag er vi tilbake på Hypixel, som dere sikkert kan se. Jeg skal ta og spille mer Build Battle på kanalen. Det er kjempelengt siden nå. Jeg tror kanskje det er en måned eller to siden siste gang jeg lastet opp Build Battle. Og da tror jeg lastet opp med Symmares. I alle fall, Symmares er på jobb ennå, så jeg må bare få produsert en video, så må jeg bare få han til å legge den ut i dag. For klokka 6 i fjell, 18.00, så blir det en Overwatch-kamp mellom Young Guns og Old Boys. Ja, som en del YouTuber da. Det kjente blir kjempekult, kjente blir kjempefødt. Link i beskrivelsen. Nå skal vi bare ta og hoppe rett inn i det. Og skal bare ta og rett og slett spille en byrbattler nå. Skal vi se, en solo. Og så får vi se hvordan det her går. Jeg kommer til å laste opp en del mer byrbattler. Selvfølgelig må dere være sikre på å kommentere det i kommentarfeltet, så jeg får med meg å få hørt fra deres meninger. Om dere ønsker å ha mer byrbattler, jeg kommer til å ha med Symmares i alle fall. Vi kommer til å ha det kjempekult, vi kommer til å stekke opp videoer. Vi kommer til å det blir kjempebra. Ok, vi skal bygge noe som er relevant til temaet Tooth Fairy. Altså, vi skal bygge noe som er tannfen. Og når jeg tenker på tannfen, så skal vi se Tooth Fairy. En tann og en fe. Ok, det første jeg tenker på, det er jo selvfølgelig tannfen. Det er jo det. Det er jo ikke noe vanskelig å komme seg frem til det, eller skjønne det. Men det jeg skal ta og lage, det er tannfen, ja. Ok. Ok, skal vi se. Vi starter med føtteren her. Vi gjør det. Starter med føtteren her. Jeg tenker å ikke lage det så veldig avansert. Kanskje ikke så veldig stort. Sånn. Og så må jeg også ha en kjole på denne fantastiske tannfeen. Men også problemet er at jeg har jo faktisk aldri laget en tannfe før. Har egentlig ikke laget en... Nei, jeg har ikke... Nei. Altså, jeg har aldri laget en tannfe før. Og jeg tror her kjente å bli kanskje, kanskje første og siste gangen jeg kjente å lage en. Lage en sånn tannfe også. Så ja. Det her tror jeg kan gå og bli veldig interessant. Det tror jeg. Ja, så absolutt. Så, jeg vet ikke helt på hva jeg tenker nå. Jeg tenker egentlig bare prøve å lage en kjole her, en sole. Jeg klarer ikke uttale å si det. Jeg klarer ikke det. Sånn. Der nå fikk jeg en veldig oval ute da, fikk jeg en veldig oval. Skal vi se, den ble jo veldig, veldig rar. Hvordan klarte jeg virkelig å lage en sånn her? Hæ? What? Jeg lagde den, ok, nå ser jeg den. Selvfølgelig. Så langt kommer jeg, vet du, så langt kommer jeg. Der, og da ble jeg meg riktig, da ble jeg riktig. Dette blir jo veldig langt da, vi kan ikke, ok, skal vi gjøre det? Skal vi prøve? Nei, vi kan ikke gjøre det. Vi må ha den. En mer inn, tenker jeg. Sånn. Det blir jo ikke så veldig store føtter det her nå. Ja, men det går fint. Det går veldig fint. 3 minutter igjen. Klarer vi det her? Ja. Æsj, vi skal klare det. Vi skal klare det. Sånn. Der. Og så må jeg bare fylle opp, eller jeg må bare... Hva skal jeg si? Jeg må bare gjøre klart her nå. Vet ikke om det kan få til å skje benene, eller? Dette blir artig. Dette blir artig, ikke? Dette blir interessant og spennende å se på. Må bli helt tatt ferdig, også. Og nå har jeg ca. 20 sekunder igjen. Dette kommer bli veldig, veldig spennende. Altså, jeg har ingen anelse på hvordan jeg er på å lage den der tannfen her heller. Så det kan jo egentlig bli ganske vanskelig. 10 sekunder igjen. Åh, herregud, det går an. Oi, så fikk jeg en liten avbrytelse her. Beklager det. Jeg har vært akkurat ferdig med den. Dere får sikkert se den etterpå her nå. Her var det så veldig, veldig fint gjort, skal jeg si. Superpup, herregud, det var ikke så veldig bra. Skal vi se her nå, Tooth Fairy, altså det er sånn her jeg burde tenke egentlig, jeg burde tenke sånn her, jeg burde ikke tenke på noe annet, det er sånn her nivået på det her jeg burde tenke, her, hva er det her for noe, I don't know, men det er sånn, jeg lager tingene alt for svære, det er liksom jeg tenker så stort, at jeg har ikke tida, jeg vet ikke at, se her altså, følger jeg, se her, så simpelt, så enkelt, kjempebra, good, den er veldig, veldig bra, jeg digger den. Ja, se her da, så kommer den til meg, vet du. Kjem her, flikker til å gjøre ferdig håret i gang, vet du, jeg tenker så stort. Altså, det var jo egentlig ganske sånn, ja, oppbyggingen var fin, men det var liksom ikke, det var ikke etter tema. Ikke den her heller. Den her var ikke en tannfe, for å si sånn. Hvis jeg har fått en tannfe som er kommet og skulle ta tannet mi, så vet jeg sikkert på om jeg vil ha mistet tenner eller. Da tar jeg det og sparer meg selv, da. Altså, ja, den her OK, den er liksom vinga og hele pakka, de har skikkelig bra fantasi, men det er det. Det er simpelt, altså det må være simpelt. Det kan ikke være så vanskelig og så avansert som jeg tenker det. Men her tror jeg tenker litt for svært, sånn som jeg gjør. Så det må jeg bli mye mer flinkere på. Se her da, det er jo
altså det her var jo egentlig episk. Altså det var ikke at den var så jævlig bra, men det var liksom, det var episk, for jeg ser hva det er og hva det får til. Og for sånn her så langt, det kom på 7. plass ut av 12 stykker, tror jeg. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 stykker. Så det var jo egentlig kjempekult. Det var den her sånn, det gratulerer, det var veldig bra, GG. Så absolutt, den var kjempebra. Jeg digga den, ikke at den var så veldig bra bygd, men den var veldig, veldig fint illustrert og laget, ja. Så vet du, det blir en veldig, veldig kjapp video i dag. Det blir det, jeg må bare egentlig hive meg rundt og gjøre andre ting. Jeg er veldig opptatt i dag egentlig, så jeg får ikke til å lage en skikkelig lang episode. Men det går fint, folkens, det kommer lenge episoder, det kommer mer bildpapp på kanalen. Så ikke frykt det, altså, ikke gjør det. Det kommer, bare, altså, bare glad dere. Kom på YouTube-en til Bobby Huggen i kveld klokka 6, og så ser du litt med Overwatch-kampen som vi spiller, så ja, så snakkes vi med en ny video i morgen, ok? Ha bra.